Diana på 7 og lillesøster Jana på 4 er kurdiske flyktninger. Sammen med moren og faren har de akkurat flyttet inn i en ny fin leilighet som foreldrene har kjøpt her i Sandnes. Så fine blomster. Sandnes kommune har god tradisjon for å ta imot mennesker fra andre nasjoner. Og hver femte innbygger har innvandrerbakgrunn. I 2015 bosatte kommunen 90 flyktninger, som er 20 mennesker flere enn først planlagt. En av de tingene som har vært fordelen i Sandnes er den måten vi er organisert på. Flyktningenheten har ansvar for både bosetting og introduksjonsprogram og bosetting av enslige mindreårige. Og det har nok vært med på at vi har fått samlet et stort fagmiljø for å kunne dra integreringsarbeid i kommunen. Det er en god inkludering. Og vi har jo ansatte fra mange nasjonaliteter, 12-14 nasjonaliteter som jobber i flyktningenheten, med ulik fagkompetanse som også drar veksler på. Ja, veldig bra. Veldig bra, Frances. All språkopplæring er samlet i huset til flyktningetjenesten. Marsipan. Det er mange måter å lære på. I kantinen på Sandnes læringssenter kombinerer elevene norsk og arbeidspraksis. Hei, får vi komme inn? Flyktningetjenesten bruker det private leiemarkedet og bistår når flyktningene vil ut og lete etter hus på egen hånd. Miljøvaktmester Thor drar hjem til alle som har fått leid seg en bolig og holder kurs. Da vet du at de fungerer. Å eie sitt eget hjem er kanskje den beste veien til god integrering. Derfor ringer boligkonsulenten i Sandnes med klokken hver gang en bosatt flyktning har fått kjøpt sin egen bolig. På kontoret hjelper de med lånesøknader, garantier, visninger, budrunder og alt som en førstegangskjøper har bruk for. Frivilligheten er et viktig satsningsområde i kommunen. Flyktningetjenesten har ansatt en egen frivillighetskoordinator, og mer enn 90 frivillige er med på alt fra fritidsaktiviteter til språktrening. Til å begynne med så høres det helt vanskelig ut, men det blir enklere etter hvert. I gjenbrukssentralen leverer Sandnes-folket inn klær, leker, møbler og annet nyttig som flyktningene trenger. Her på lager har vi vært kjempeheldige. Vi har fått med oss en stor gjeng med norske og en enda større gjeng med flyktninger som bidrar to ganger i uka her på frivillig arbeid. Ja, you're welcome. Yeah. Thank you for coming. Visjonen vår sier at vi skal være Sandnes i sentrum for fremtiden. Og med den flyktningestrømmen vi ser, med en innvandrerbefolkning på 20,3%, så er det det som er fremtiden. Hva du har tenkt, Jana? Søstrene Diana og Jana er godt i gang med det nye livet i Norge. I et trygt hjem som er helt deres eget. Nei, det betyr mye. Det betyr mye. Du føler seg mer trygt med naboene. Du vil ha god kontakt med jentene. De bor her. Nei, det er fantastisk å ha. Sandnes kommune fortsetter det gode bosettingsarbeidet. I 2016 kommer 170 nye innbyggere. 50 av dem er enslige mindreårige.